Foi. Hej allesammen, det er meg, Janice. I dag så skal vi skinne håret til lillebroren min. Og hvis jeg ser ut som en elefant, så er det fordi at jeg dusjet nettopp. Ses gos. Kom, satt deg ned da. Jeg har kontroll. Lillebroren min tror jeg kommer til å drepe han, men jeg tror det kommer til å gå fint! Se god, se god. Se god. Ok, du klar? Jeg vet ikke hvor hun tåler mye eller lite. Vi kan teste det. Oi, det ble veldig kort da. Jeg spør mamma! Mamma! Det var en bold flekk nå. Fordi at det ser stygt ut. Og så nå skal vi liksom få rettet opp i stedet for å få liksom alt på ett plass. Ja, jeg 13 år gammel. Du klar for at dette her kommer til å være nå? Ja. Jeg vil 8B. Man skal bli skinnet. Du blir skinnet, altså. Ja. Alt håret. Alt håret. No joke. Så nå skal vi bare fjerne alle sammen. Det ser bedre ut, men vi skal bare rette litt opp i det. Få se. Wow, fresh haircut. Åh, det ser forferdelig ut. Er du klar til å vise deg til mamma? Lurt hva hun kommer til å si. Oh my god. På kjennet. Hva heter SoundCloud? SoundCloud. Ok, hør. Følg Yaris Boys på SoundCloud, ok? What do you think of your new haircut? Sandsfører, det renner jeg. Det var nå i hvert fall en fresh new haircut til this dude. Ja, kommenter meg i kommentarfeltet, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!